Ja, på vei oppover på toppen av den lille øya Runde, langt ute I vest. Etter en ganske kald førstegangsnatt I teltet. Det var sikkert kuldegrader, og det var 5 centimeter med snø som hadde falt I løpet av natten. Men nå har mesteparten tint opp. Går en ganske bratt bakke oppover nå. Det over på andre siden.